Jeg overrasket min største fan til konfirmasjonen hans med en gave og en personlig videohilsen. Tanten min kjenner konfirmanten Markus og kom med ideen. Jeg likte den ideen fordi han blir konfirmert. Han bor veldig langt unna folk, og tanten min sier at han er en kjempehyggelig gutt. Markus er også autist, og av den grunn viser han ikke så mye følelser. Hei, Markus! Hei, Highgald! Gratulerer så mye med konfirmasjonen din. Jeg har hørt en del om deg fra tanten min Heidi, og jeg har også fått sett noen bilder av det sjukt heftige gaming-setupet ditt. I tillegg til at jeg også har hørt at du har en YouTube-kanal som heter for Gaming-gutter. Og det betyr jo da at vi har enda en ting til felles. Siden det er konfirmasjonen din, så har jeg lyst til å gi deg en liten gave som tanta mi, Heidi, nå kommer til å gi deg. Gratulerer så mye igjen! Vi ses, Markus. Ha det bra! Tanten min tok både med seg gaven og videoen til Markus sin konfirmasjon. Hun overrekte gaven og sørget for at videoen ble vist på storskjerm. Jeg har hørt en del om deg fra tanten min Heidi. Jeg har fått sett noen bilder av det sjukt heftige gamesetupet ditt. Ble du litt satt ut nå? Jeg jo. Du står og griner bak, du. Hold den etter. For å si det sånn, det er en telt som er fan, da. Jeg skal bilde av. Her står det til Markus. Gratulerer som konfirmand. Håper du får en kjempefin dag. Hilsen Eirik. Etter konfirmasjonen fikk jeg høre av tante Heidi at Markus satt veldig stor pris på gaven og videoen. Kult å se at du liker genseren, og veldig hyggelig at du følger mye med på kanalen min. Husk å legge like om dere vil at jeg skal overraske flere av dere i fremtiden. Igjen, gratulerer så mye med konfirmasjonen, Markus.